Ja vel, skal vi begynne igjen der? Vi har vel fått litt mat. Og hvis ikke, så takker jeg skylda i hvert fall. Vi får ta skylda for oss selv, for det var nok av mat. Så bra det var. Og så må vi gi en applaus til de som har lagt maten. Det betaler vi for. Så flott altså. De har stått opp tidlig. Klokka 6. I hvert fall klokka 6 i kveld. Den kvelden begynte opptrent 17:30. Så det tar litt tid, så det er mye arbeid, så det er flott det. Ja, jeg tenkte jeg skulle be for møtet dere. For vi må først og fremst ønske velkommen til deg, Helligånd. At du er midt iblant oss med din kraft og din styrke, Herre. Jesus. Som kan gjøre under i vårt liv, som mange av oss har nok merket, Herre. Takk, Jesus, for du har gjort under i vårt liv, Herre. Og du er mektig Gud og mektig Far, Herre Jesus. Takk, Jesus, for ditt nærvær her i dag. Så vil du være midt iblant oss, Herre. Og du bor også inne i vår hjerte, Herre. Og nærmere kommer Gud med din Hellige Ånd, Herre. Takk, Jesus, for din fred. Takk for din glede, Herre. Takk for at du oppmuntrer oss, Herre. Og takk for at du gir oss noe i kveld, så vi kan ta med oss hjem. Som kan gi forandring i vår liv, Herre. Og for å bli bygd opp i vår høyhellige tro, Herre. Takk, Jesus, for din fred. Takk for din herlighet som er med oss, Herre. Takk for at du gir den gleden som er fullkommen til oss, Herre. Takk for at vi kan gå i hverdagen, Herre. Fylt av din ånd og fylt av din kraft, Herre. Og vi har fått autoritet i navnet Jesus. Takk for den autoriteten du har gitt oss, Herre. Takk for kraften du har gitt oss, Herre, til under og tegn, Herre. Takk, Jesus, for ditt ord, ja, som er levende. Amen. Og til oppbyggelse, og som taler til oss gjennom ditt ord, Herre. Takk, Jesus. Takk, Jesus, for din fred, og takk for din frelse. I Jesu navn. Amen. Og så er han midt iblant oss her. Vi møter i kveld, og leder Egon i det du vil si. Og Hanna, så hvis du da vil begynne etter, kanskje vi skal få et par sanger først, og så Yeah.
du har frelst meg og løst meg fra min plage ved ditt ord. Jeg elsker alt det skjønne du har vist meg hver gang når jeg leser i ditt ord. Din kjærlighet er full av kraft og nåde. Ja, du frelste jo en synders frelse meg. Jeg elsker deg, Jesus. Kom og led meg. Jeg følger deg på frelsens smalvei. Det er min bønn. Jeg elsker deg, fredag. Vi var her mandag, vi var her tirsdag, og nu er det fredag. Men det er, nu føler vi os helt hjemme her på Hovedstaden, for nu har vi været her så mange gange. Så, men, og det kendes godt, godt at komme her, og dejligt at være sammen med dere. Jeg tænkte på, når jeg sat her, så kom jeg til at tænke på en liten ting, som hente der hvor vi bor for Egon og mig her for nogle dage siden, det var, Egon her skulle skrue i en vældig liten skrue i en klokke. Og den skruen var bitte, bitte lille, kunne næsten ikke se den. Så han sat der, og så sagde han til mig, hvis nu jeg mister den her, så finder vi den ikke igen. Og hvad tror du, som hente? Han mistede den. Men heldigvis så var der lidt ekstra skruer med, så der var ikke noget problem. Men det som jeg gjorde etterpå, når vi fandt den jo ikke, når vi sådan bare så lidt rundt. Så tænkte jeg, at jeg må tage en lampe eller lidt lys, og så må jeg lægge den ned på knæ. Og så må jeg ligesom søge ind alle veje og føle med hånden, og om jeg kan få fat på den her skruen igen. Fordi at det er ingen grund til, at vi ikke ser efter den i alle fald. Ved du, hvad jeg fandt?
Jeg fandt en masse hybelkaniner. Ja, det var ikke akkurat det, jeg hadde tænkt på, når jeg lagde mig ned på knæ. Og følte med hånden og ind under sofaen og drog frem bordet og sådan forskellige andre pladser. Så jeg måtte ikke have fat i støvsugeren og støvsuge vældig grundigt. Skruen fandt jeg ikke, men jeg tænkte, at støvsugeren fandt den. Og den må bare være der. Jeg har ikke tænkt at søge mere efter den, også fordi at vi har det jo ekstra. Så kom jeg til at tænke på, at sådan er det også i vores liv. Indimellem så må vi ned på knæ, og vi må søge, og vi må lyse, og vi må se, om vi kan finde frem nogle ting. For det har med at gemme sig nogle hybelkaniner, eller andre ting, inde i krukkene, inde under sofaen, eller bare gardinet, eller pladser, hvor du ikke kommer så ofte. Herinde i hjertet, inde i dine tanker, inde i din sjæl og inde i dit sind, der er det godt at tænde lidt lys og lade Guds ord lyse, så du kan se. Kanskje du behøver at få færdig støvsugeren og rydde op lidt og gøre lidt rent. Det er veldig vigtigt. Evangeliet er rent, og når vi kommer til himlen, så må det være rent. Og derfor er det så vigtigt, at vi alle sammen tænker på det. Jeg må holde det rent i mit liv, i mine tanker. Hvad som jeg siger, hvad som jeg gør. Og hvis du har lyset Guds ord over dit liv, så er det ikke noget problem. Det er ikke vanskeligt. Og der er ikke nogen ting, som du ligesom må give afkald på. Fordi at alt det, som ikke er rent, det er ikke værd at have. Så tænk lidt på det. Lys lidt i krukken og ind bag gardinen, ind under sofaen, nær på knæ. Og se, hvad du finder og kan rydde op i. Ja, det var de tankerne, jeg satte her og havde, når jeg tænkte, hvad skal jeg sige i kveld? Fordi jeg ved med mig selv også, at indimellem, så vil jeg rydde op lidt her. Jeg må rydde op i mit forhold til andre mennesker. Hvad har du sagt? Hvad har du tænkt? Var du snil? Var du uvenlig? Det er så vigtigt at få gjort ting op, så vi er klare til at møde Jesus, for han kommer snart. Det er der så mange ting her i verden, som fortæller os i dag. Nu ved jeg, at der er en del af dere, som har været her, både mandag og tirsdag. Men jeg skal sige lidt igen til de, som ikke ved om det, og som kanskje minde dig om det, som ikke har købt boken endnu. Den koster 100 kroner. Få den her bog for 100 kroner, den vanlige pris er 249. Så det er veldig godt tilbudt. Det er billigt, og det er veldig bra læsestof. Jeg sad og så lidt i den her tidligere kveld, og så tænkte jeg, jeg tror, jeg må læse den igen. Du må købe den. Ja, nej, jeg har jo, jeg er gift med han, som har skrevet den, så jeg tror næsten, jeg kan få den. Du kan også få den, men det som det kræver af dig, hvis du vil have den her boken gratis, så må du tegne et medlemskab med os. Og i den her brosyren her, så står der lidt forskellige ting. Du kan blive støttepartner, støtte os månedligt fast beløb. Du kan selv læse den, den ligger borte på bordet der. Men du kan også blive medlem af vores organisation, og det er lidt noget andet. Det koster 250 kroner årligt. Og hvis du tegner dig for sådan et medlemskab, så, og fylder ud det, som er her på inde her, og giver det til mig i kveld, så får du boken med hjem gratis. Så det er helt op til dig, hvad du har lyst til. Og så må jeg sige, vi har en liste liggende. Hvis du ikke har lyst til hverken at blive medlem, eller støttepartner, eller noget, alt det der, eller for den sags skyld, købe den her boken og læse den. Men kanskje jeg har lyst til at høre lidt alligevel fra vores arbejde i Tanzania, så kunne du skrive dig på, der ligger sådan en liste, vi kalder den en mailingliste. Hvis du skriver dit navn og din e-mail derpå, så sender vi ud informationer jævnligt, regelmæssigt. Så kan du følge lidt med i, hvad som sker, og så kan du være med at bede for os. Før jeg sætter mig ned, skal jeg sige, at vi har jo skoler, vi har omkring 1000 skolebarn. Og en del af de barn behøver hjælp til at kunne gå i skole. Og derfor har vi noget som fadderbarn, eller barn, som søger efter en fadder her i Norge, i Danmark, hvor ellers vi kommer rundt. Så hvis du har lyst at støtte og hjælpe et barn til en god skoleuddannelse, så kan du blive fadder for et barn i Tanzania på en af vores skoler. Du vil få tilsendt oplysninger et par gange om året,
med bilder. Og du kan jo se litt i mappen hva jeg har liggende der, og så si den gutt eller den jente har jeg lyst til å hjelpe med en skolegang. Så lad os se på det, når vi er færdige her en gang i kvæl. Er det min tur? Ja, flot det, hun. Ja. Ja, takk, Egon, for en fantastisk tale. Jeg kan bare legge til at det står takk ham i alle omstendigheter. Og gled deg i alle omstendigheter. Og det er en hemmelighet. Når ting går imot og det bare raser, da begynner jeg med. Og da blir jo noen litt for støtt rundt med det. Men altså, da, det funker. Han er satan. Han er beseiret. Han har ingen autoritet over oss. Så da lærer jeg bare. Og det fungerer. Han har ingen autoritet. Men jeg tråkker under overfor. Så de rundt meg kan jo reagere litt på min oppførsel. Men jeg får det godt. Så det må jeg bare huske på. For det de må avsløre det ganske fort. For det kan jeg bli lurt før jeg får avslørt det. Men det tar litt tid. Men vi må jo være raske og avsløre satans listige grep. Takk for en god tale. For det er virkelig sånn du har snakket om. Sånn er livet. Sånn er det. Vi blir prøvd. Men vi har fått Guds ord som er sverd for å avsløre den der fanten. Han er tråkket under våre føtter. Så vi bare takker deg, Herre. Vi bare takker deg, mektige Gud, himmels og jordens skaper, Herre. Takk, Jesus, for vi er på seierslaget. Takk, Jesus, for din kraft, den bor i oss med din hellige ånd. Så er vi på seierslaget. Og Satan er beseiret. Og vi har autoritet i Jesu navn. Og trø Satan under våre føtter. For han er beseiret. Ingen motstand. Han prøver seg, men han er taperen. Og han vet han kommer til helvete. Der vil han ha oss med. Men det skal ikke lykkes. For vi er på seierslaget. Takk, Jesus, for en herlig tale. Vi fikk høre sannheten. Og vi vet hvordan vi skal avsløre han her. Med ditt ord og følge ditt ord, Herre. Og det er bare det under alle omstendigheter, Herre. Av den der Satan. Takk, Jesus, for din fred og din glede. Og i gleden i Herren er vår styrke. Amen. Amen. Og så kan jeg ta tall med deg hjem. Det har han hjemme allerede. Eller han blir lagt ut i morgen. Så dere kan se noe igjen. Blir han lagt ut i morgen igjen, Ola? Ja, så vi har tatt den på video, og dere kan få lov til å dele den videre med andre som kan ha nytte av dette. Kjenn på hvem dere skal be til å dele det med. For dette er kraftig, og dette er ting som vi har brukt for i vår kristent liv. Takk og lov. Takk og lov. Den hellige ånd har vært midt iblant oss, og er midt iblant oss, og det har vært mørkt i kveld. Dette gir kraft, og det gir energi. Og vi er glede i kristendivet. Og vi vet hvordan vi skal takle det. Så bare avslør fiende fort. Amen. Så har jeg nesten lurt deg for en ting. Vi skal få lov til å være med. Og velsigne arbeidet der som de står i. Så ikke det stopper opp. For det trengs økonomi til. Se, jeg gjør noe nytt. Det spyrer alt frem, sier Bibelen. Kan dere høre dette om igjen, og la det gå inn? For det må høres flere ganger, tror jeg. Det er ikke sikkert det er livsforvandlende med en gang. Godt å begynne dagen, og så høre på sånn tale. Og la det gå inn, og la det bli en forvandling i livet vårt. For vi skal ikke se oss tilbake på blodbilstover. Vi skal se fremover, sier Guds ord, som du snakker om. La det gå inn. Hør det på nytt og ta det til oss. La avsløre den der fienden. Og det har du måtte gjort mange ganger. Og satt han på plass. Til og med Jesus var i stand. Og men han sa ifra at han kom tilbake. Og det ser vi han kan gjøre. Og det gjør han. Men han skal ikke knekke oss, for han er knekt. Ja.
Så har vi en ting å gjøre, dere. Vi har igjen en viktig del. Vi har kollekten igjen. Og da kan vi være med og velsigne andre. Og vi har fått sånne gode tilbud. Så du har gitt oss hver støtte, disse barnene. Og kjøpe den boka og de andre prosjektene for et tilbud vi har fått. Jeg må se det på den måten. For et tilbud at vi kan være med og hjelpe. Ja, og da skal jeg lese en kollektpreken som jeg leste her sist. Men jeg synes den passer så godt inn. Og det er ikke mine ord. Det er Gud som taler. Det står i 2. Korinterne 8, 3 og 4 og 14 og 15. Andre kor alt. For det gav etter evne. Det kan jeg bevitne. Jeg er over evne av egen drift. Og vers 14 og 15. Nå for tiden bør deres overflod komme dem til hjelp som lider nød. For at de av sin overflod kan hjelpe dere når dere er i nød. Slik blir det likhet. Som det står skrevet, den som samlet meget fikk ikke overflod, og den som samlet lite, ble ingen mangel. Det er å dele. Dele med de fattige som er der nede. Så de kan flytte ut av sine jordhytter, og de kan få en bolig, kan få en utdannelse, kan få en jobb. Så kan vi være med og dele her i kveld. Det er en god måte å misjonere på. Så det kan vi gjøre, og det går rett til deres arbeid. Og det har vært mer for andre landet. Og det vil fortsatt være mer for andre landet enn det. Og vi skal se vår lønn i himmelen, og den går ikke tom. Det er det beste. At vår lønn går ikke tom. Det er noe annet enn å bare ha noen penger her. Lønnen går ikke tom der. I himmelen. Så da tror jeg dere kan stille opp og så synger vi noen sanger, og så sender vi rundt når vi kommer. Og så er det VIPS-nummer som kommer opp på skjermen. Jesus.
Skal du være med til himmelen? Jeg spør deg nå i dag. Frelsen ble fullbrakt på Golgata. Jesus måtte lide, hans kropp ble ødelagt. Men ved hans sår har vi fått glede i vår liv. Og da synger jeg hvis jeg kan han. Han står på nummer 40 fra det sambogen. Vi skal rykkes opp i luften sammen som en sky. Av blodsbestengte sjeler som er født på ny. Vi skal leve livet der i himmelsk atmosfære. Vi har nådd den nye staden når vi gråter. Det blir han her i dag. Snart vi ser den kjønne staden. Der kan jeg godt ta en gang til. Der er virkelig grunn til å glede seg. Hørte du den teksten? Da vi reiser oss opp, og så bør vi ikke bare... Det er lov å bevege seg ut. Og det er lov å glede seg. Vi skal rykke så opp i skjønnen. Amen, kom i tid. Det er virkelig grunn til å glede seg. Da får vi si takk for i dag, dere. Ja, så flott, Monika. Jeg tenkte på det om jeg skulle stå i halvdelen. Ja, så flott. Det er vi kjære datter. Takk for det. Da får dere gjøre det, så ikke blir så dårlig.
fikk for meg noen ting som jeg skulle dele med dere i dag. Det var etter du var så frimodig og stod fremme ditt. Det handler om bønnelivet vårt. At ta en liten kikk inn i bønnelivet vårt og se hva er det vi ber om. Så tenkte jeg også å utfordre dere litt i forhold til vår far i himmelen. Be om at han skal ransake hjertene våre. At han skal ta vekk sløret foran øynene og reise oss opp i hans kraft. Så vi kan være levende vitner, bevis for han. Og ut og gjøre det som vi skal gjøre. Og jeg kjenner at det er bedehuset her, Frikirka i Øvrebø, hele Øvrebø bygd, må reises opp, for vi har så mye å være glad for. Og den preken din, Egon, i dag, den traff meg noe så galdreslig at jeg har lyst til å knele for at jeg skal ikke gjøre det her. Men jeg kjenner at når det kommer prøvelser og harde og tøffe ting, det å se fremover hva vi har i vente, og rett og slett glede oss i det, det er hardt og tøft, men å bli minnet på det er noe vi alle trenger. Og det fellesskapet å ha noen å snakke med, det er noe vi virkelig trenger. Å gå til Gud, være i bønn, åpne hjertene våre så inderlig for ham, og grine og få ut frustrasjonen til vår far. Han ser oss, og han holder oss, og han gir oss trøst og kjærlighet. Og han lengter så etter å ha oss så nært som bare mulig. Men vi må ville det selv. Vi må prioritere ham, akkurat som vi prioriterer fotball, andre aktiviteter og daglige ting, så må vi prioritere ham og ha ham på førsteplass i livet vårt. Det var så fint. Takk skal du ha, Monika. Thank you.